Da vet du, er vi i gang med den her elendige videoprosjektoren vår, som vi nesten ikke ser noe på. Vi har kommet til kapittel 14. Ja, så jeg bruker selvfølgelig feil. Nå kom jeg opp hit. Nei, jeg forstår ingenting. Sånn. Nei, den er ikke helt i farten, den her heller. Men nå kommer det på skjermen her. Ok, vi skal se på en del case. Mange i boken, men vi skal ta nettundervisning her. Og det vi vil se på da, det er hva slags muligheter vi har med IT her, og hva slags begrensninger som ligger her innenfor sånn kulturelle begrensninger. Nå har man forsøkt med fjernundervisning i mange år, men i dag er det enorm satsing. Og det er veldig mange modeller. Du har alt fra rene nettuniversiteter til alt gis på nett. Kombinasjon, litt som sånn HIMOLDX, som vi forsøker på her med et videokamera og en del andre ting. Og ideen er at man kan da lansere det her mot veldig store grupper. Gjerne med eksamen, men hittil ofte uten studiepoeng, men nå kommer de første kursene der man også gir studiepoeng. Og det er gjerne sånne innføringskurs. Man kaller det MOOCs, Massive Open Online Courses. Utgangspunktet er at det er dyrt å studere. Det er selvfølgelig i Norge må man betale sine egne omkostninger. Læremateriell, hybel, kostutgift og alt det der. Men i USA må man i tillegg betale tuition, altså studieavgift. Og den er for Harvard ca. $50,000, $300,000 hvert år. Og den har steget veldig mye de siste 10-15 årene, mye mer enn inflasjonen. Så det er blitt dyrt for amerikanerne å studere. Forskning ved disse store universitetene finansieres i stor grad av inntektene for undervisning. Så universitetene tjener lite på forskning, ingenting kanskje. Det er store kostnader, de kostnadene tar de inn med å selge studieplasser. Nå, ny teknologi, åpning for å tilby andre løsninger. Og da kommer det også nettopp universiteter som kun har fokus på undervisning, ikke på forskning. De kan da, en, gjøre det billigere å studere, fordi de bruker nett, og to, fordi de ikke skal finansiere forskning. Men også tradisjonelle universiteter er med her, for de har selvfølgelig sett at konkurransen kommer, og de vil da, i stedet for å overlate det markedet til andre, så vil de være på banen. Dette med online undervisning er ikke noe nytt. Dette er gammel Aftenposten på 1970-tallet. Korrespondanseundervisning var vanlig etter krigen. Du kunne ta sånn NKS-ingeniør, brevkurs og ta en full ingeniøreksamen. Og ideen var at du fikk læremateriale, bøker og annet. Du fikk øvingsoppgaver som du svarte på og sendte inn i brev, altså brevkurs. Og så ble de rettet og sendt tilbake til deg. Det var en modell for de som ikke hadde anledning til å studere ved et studiested. I England, Great Britain, så kom de tidlig ut med Open University. Veldig mye TV-basert. Skolefjernsyn i Norge, og MIT og andre har lagt ut alt på nett i minst 10 år. Så det der videokameraet her, det er nytt i Norge, men vi er veldig sent ute her i landet i forhold til disse amerikanerne. Men nå skjer det veldig mye. Bare fra Stanford University, veldig kjent universitet i California, så er det to nye sånne MOOCs. Bedrifter. Udacity startet av Sebastian Truen. Han er kjent professor ved Stanford. Han eller var en kjent professor ved Stanford. Han jobbet veldig mye med sånne førerløse biler. Og har da 10 millioner kroner i investeringskapital til det firmaet her. 475 000 brukere.
bruker forelesere fra næringslivet. Så lager opp rene elektroniske kurs. Og så Coursera, det skulle stått i 100 millioner i startkapital de også, mer enn 2 millioner studenter. De gir standard universitetskurs på nett. Og Harvard og MIT har satset på edX, som er deres løsning, en non-profit-organisasjon som skal tilby kurs på toppuniversitet. Så mange andre, Europa, Australia, Kanada, er på banen her da med nettundervisning. Forretningsideen her effektiviserer undervisning, slik at en foreleser kan forelese for mange studenter, og har du video, så går det fint til. Du kan senke prisene og gi bredere tilbud. Man mener at det også har stor betydning innenfor videregående skoler. Det er mange videregående skoler som ønsker å gi kurs i spansk, eller fransk, eller i teknikk, eller et eller annet som ikke de har kompetanse til. Og da er ideen at de studentene som har spesielle interesser, kan da få ta kurs på nett via andre. Og du kan tilby til nye grupper, og selvfølgelig et enormt marked, alle de som bor i land der man ikke har et godt undervisningssystem. Og her gir de har denne muligheten, og ingen andre. Ideen er å utnytte ny teknologi, toppforelesninger, interaktive systemer, altså automatiske systemer der du kan snakke med datamaskinen, automatisk hjelp, automatisk eksamen, bruk av multimedia og spill. For det er klart at den gamle brevundervisningen, der man sendte inn disse oppgavene og ble rettet, det var en dyr undervisningsform. Fordi at en fordel med å ha klasser sånn som her, det at jeg kan behandle alle under ett. Men hvis du får en hel haug med individualister som sitter rundt i Norges land og skal svare på oppgaver, så vil du oppdage at det tar mer tid enn å ha hatt i klasserommet. I og med at de jobber på forskjellige steder, så blir det veldig forskjellige typer innleveringer, så bruker vi sikkert veldig mye tid på å forklare studentene hva du egentlig vil ha. Så skal det her være effektivt, skal du ha 100 000 studenter på et kurs, så kan ikke du ansette hjelpelærere eller professorer, da må du ha automatiske løsninger. Og det er det de legger opp til disse her. Noen kurs er gratis, mange av de, til nå. Men du kan betale for å få overføre eksamener til studiepoeng, altså for å få kursbevis, studiepoeng og andre ting. Ideen er sett i gang, og så håper at forretningsmodellen kommer etter hvert. Og det har vært gjort før. Google gjorde det. De visste ikke hva de skulle tjene penger på når de startet. Heller ikke Facebook. Så det tok de etter hvert. Ja. Det kan også ta seg betalt for å anbefale gode studenter til arbeidsgivere. Det har sett på som en mulig modell. Problemet er at det å følge online undervisning krever høy motivasjon. Et eksempel, MRT's hadde gratis kurs i elektriske kretser. 155 000 påmeldinger, men bare 5500 tok eksamen. Så det er store frafall. Og det er klart at det å sitte og studere alene foran en dataskjerm og se på video, det er en tung måte å studere på. Men 5500 som tok eksamen i kurs er jo likevel et bra tall. Og det her er selvfølgelig et oppstart i det. Så man kan tenke seg at man får en del. Men det krever en del motivasjon. Det er lett å melde seg på, det er lett å starte opp, men det er vanskelig å gjennomføre. Så selvfølgelig, når folk betaler 300 000 kroner for å gå på disse kjente universitetene, så er det ikke bare for de forelesningene de får og den undervisningen de får, og den kan være like god på et annet universitet, men det er fordi du vet at på Harvard eller på MIT, der går de andre betydningsfulle personene. Så du bygger et nettverk. Og for Zuckerberg i Facebook var det veldig viktig. Han fant jo folk han kunne bruke på Harvard. Sant? Og folk på Harvard er også ha foreldre i posisjoner, så på mange måter er du inne i de viktige systemene. Så en av grunnen til å gå på Harvard, det er at du bygger et fysisk kontaktnett. Du blir venner med folk som også kommer i betydningsfulle posisjoner senere. Og det er klart at det får du ikke med et sånt nettkurs. Og det er kanskje enklere å bli motivert av medstudentene på et fysisk universitet. Du kan jobbe sammen i grupper. Nå er ikke det her umulig hvis du har et nettbasert kurs også. Det er flere som er nettbaserte kurs.
mange her i Molde tar et nettbasert kurs. Så kan man sette inn annonse i Budstikker og si, hør her, er dere interessert i å møtes på den kaféen, så kan vi diskutere kurset. Og sånn gjøres bort i USA. Så man lager grupper, altså en ad hoc, lager de selv, rundt denne nettundervisningen. Så de som bor i San Francisco og tar dette kurset, kan møtes for å diskutere opplegg. Og da får man jo litt av begge deler, men man slipper å betale for å være på et fysisk universitet. En fordel med vanlig undervisning er at du kan ha åpne eksamensgaver, for det er en sensor som retter oppgavene, sånn som her hos oss. Men skal du automatisk retting, så blir det veldig mye multiple choice. Og det er klart, multiple choice for matematisk rettete fag, harde fag, der du skal komme frem til et eksakt svar, så er det helt i orden. Så der går det bra. Men i myke fag, der du skal diskutere tema, så er ikke multiple choice særlig god idé. Så retting av eksamensgaver vil jo bli et problem. Så dette egner seg egentlig best for kurs der det er helt klare svar. Så du kan selvfølgelig multiple choice, si her har du et regnestykke, er svaret 1, 2 eller 3? Det er greit. Da må du regne igjennom for en svaret. Men du kan si her er en diskuter det norske valget. Sant? Var det utfallet sånn, sånn eller sånn? Det går ikke an å si. Her har du lyst til å formulere setninger du vil at studenten skal kunne diskutere problemstillingen. Så på harde fag så går det an å lage multiple choice eksamener. På myke fag så er det vanskelig. Så i mitt programmeringskurs så kunne jeg laget en multiple choice eksamen. Helt greit. Selv om den ville nok vært litt begrensende i forhold til hva vi gjør i dag. Men i det kurset her ville det vært mye verre å lage multiple choice. Så det er et problem. Når du har så mange studenter så må alt være effektivt. Du må være uberørt av menneskehånd. Du kan ikke svare på e-post, du kan ikke gi individuell veiledning når du har 155.000 studenter, det er helt klart. Så her er det snakk, du har et opplegg, følg opplegget, gjør øvingsoppgavene på nett, svar på øvingsoppgavene, multiple choice eksamen, alt er formalisert, alt er helt styrt. Så formalisering blir et problem her. Kurs som kan formaliseres er det her egnet for, kurs som ikke kan formaliseres er det ikke egnet for. Så har vi dette med kredibilitet. Hvis du får et vitnesbyrd fra et anerkjent universitet, og i Norge så er vi jo statlig alle sammen, så vi er godkjent hele greien. Men i USA så er det noen lugubre universiteter og noen anerkjente universiteter. Så vitnesbyrdet ditt, det viktigste med vitnesbyrdet, er navnet på det universitetet det som står øverst på vitnesbyrdet. Og står det sånn Ivy League universitet, Harvard, Princeton, Stanford, og så videre, så ligger du godt an. Men har du et lugubert universitet som ingen har hørt om, så ligger du dårlig an. Så spørsmålet er, i hvilken grad vil arbeidsgiverne ha tillit til de kurspapirene du får fra disse Coursera, Udacity og de andre? Men, det kan jo endre seg. La oss si at et firma ansetter en fyr som bare har tatt sånne MOOC-eksamener. Ansette noen personer som et eksperiment og gi dem 6 måneders prøvetid. Og si de fungerer veldig godt. Men da er ikke det sikkert at det firmaet neste gang vil ønske noe som vitnesbyrd for havet eller noe sånt. Det kan hende at de oppdager at her er et marked. Her har vi veldig flinke folk, så vi ikke trenger å betale så mye, fordi de ikke har det kursbeviset for havet. Og de har heller ikke hatt de utgiftene hvis du er for havet, så de trenger ikke fullt så mye lønn. Så hvis det virker, hvis disse her er nett universitetene klarer å opprettholde en høy kvalitet, så kan det være nok. Det er ikke sikkert at du trenger det vitnesbyrdet. Men til i dag, så er de vitnesbyrdene har stor betydning. Og du må selvfølgelig bruke veldig mye tid på å selge inn disse studentene, så det vil nok ta litt tid før tilliten er det. Kombinasjoner sånn som vi gjør her, vi kan bruke online kurs som ledd i markedsføringen, det gjør Stanford og MIT litt grann. De har noen online-kurser, så håper de at studenten som har tatt de kurser kommer til MIT og studerer videre og betaler alle pengene etterpå. Så kan vi øke tilbudet ved å integrere online-kurs. Dette har jeg litt tro på, at hvis du går 10 år frem i tid, så vil en del kurs her i Molde være online-kurs. Og det kan være spesielle kurs. Vi har en del kurs vi gir for 3-4 studenter. Da kan man tenke seg at nei, det slutter vi med. Du kan ta det der online i stedet for.
Nå er det selvfølgelig også mulig at store innføringskurs, sånn som innføringskurs i matte, de er jo standard over hele Norge, og da kan vi tenke deg at det var gitt ett nettbasert kurs som alle fulgte. Det kan tenkes i sånne kurs at forelesningene kommer på video, men at øvingsopplegg og sånne ting, vi bruker mer tid på det, og mer ressurser på det. Og det er det mange som kaller det en reverse classroom, altså i stedet for å bruke ressurser på at en foreleser står her og snakker, så er forelesningen på video, men øvingsopplegget, der bruker man tid på. Så man kan tenke seg at man sier til studentene, se på denne videoen, så kan vi komme og diskutere den etterpå. Kan hende det vil virke? Det krever godt motiverte studenter. Men forelesere kan bruke mer tid på individuell veiledning, og det er jo kanskje en god idé. Så datamaskinen tar det som kan formaliseres, selve prestasjonen av forelesningen, og så tar foreleseren seg av hjelp og etterpå. Ja. Noe hjelp og støtte kan gis online, også for vanskelige, vanlige kurs, altså du gir ekstra hjelp. HIMOL er jo et eksempel litt på sånn kombinasjonsmodell. En ting som man mener kan være en fordel for nettuniversitetene, er at hvis all undervisning gis på nett, og alle besvarelser gis på nett, og alle eksamener gis på nett, får man utrolig gode data om hva studentene egentlig bruker tid på. Så du kan få en god del data om undervisning som du kanskje ikke har i dag. Og det kan gi verdifull kunnskap tilbake også til tradisjonell undervisning. Altså, når jeg bruker nettaviser eksempel, så er at i en vanlig avis så sitter redaksjonen og diskuterer hvilken saker de skal slå på første siden. Og så slår de en sak opp på første siden, men de har jo ingen etterkontroll. Ok, Dagbladet VG kan se, solgte vi flere eksemplarer med den første siden enn med en annen. Men på nettavis så vil jo du dynamisk kunne se hvor mange klikk du får på det som ligger på første siden. Så nettavisen får mye mer opplysning om hva de folk klikker på, hvor lenge leser de det her, leser de hele artikkel, leser de bare halvveis, alt det ved et nettavis. Og det er litt det samme her. Du vil vite hva slags øvingsoppgave de brukte tid på, hvor var det mest problem, og så videre. Så du får en del data tilbake til undervisningen. Ok, det vi har snakket om nå, enten det er nett eller fysisk eller hva, det er stort sett undervisning gitt av mennesker. Altså, det er fortsatt en forelesning selv om det står kamera, og selv om du følger forelesningen på video. Men så er den muligheten som mange mener kan bli interessant, det er automatisk undervisning. Der datamaskinen tar seg opplæring. Altså, ideen er, du kan spille et spill, da kan du også lage et spill som gir deg kunnskap om et eller annet. Det er en tanke. Problemet er selvfølgelig at skal datamaskinen ta seg av, det må det være helt formalisert. Og så får vi det paradokset her, at det som er formalisert kan også datamaskinen ta seg av. Så for eksempel i geografi, det er veldig lett å lage et program som lærer folk om byer i Belgia. Men spørsmålet er, i hvilken grad trenger du den kunnskapen i dag? Da du kan gå på Wikipedia og skrive Belgia, så får du en liste over alle byer. Så mye av den stoffet du kan lære bort med en datamaskin, det trenger du ikke, fordi vi nettopp har en datamaskin. Nå er ikke det helt sant. Det kan være lurt å kunne regne, selv om vi har kalkulatorer som kan regne for oss. Så litt regning er nok viktig. Men det å regne masse tall med masse siffer, det er bare, før tiden var det en viktig kunnskap. Herregud, så har folk regnet store regnskap. Da var det greit at du kom ned til en slutsum som stemte. Men i dag er den egenskapen uten verdi, fordi at du har en datamaskin som kan kjøre den jobben. Så noe av det du kan lære bort, er det du egentlig ikke trenger, fordi du har den samme maskinen til å gjøre jobben. Det som jeg tror som kan være greit med automatisk opplæring, det er det vi kan kalle, det heter training på engelsk. Altså, vi kaller det kanskje opplæring på norsk. Det er ikke det samme som undervisning. Undervisning har vi store vyer og store ideer og generell kunnskap. Men training, da tenker jeg på når man kjøpte en ny maskin, og sånn at noen lærer å bruke den nye maskinen. Yes, det er sånn training. Hvis du går til leketøybutikken og kjøper et lite helikopter til 3000 kroner,
så du kan fly med. Så sier de at, at det tar et halvt år å lære seg. Men da knuser ikke du masse helikopter, det holder du å lære å fly sånn leketøyhelikopter. Nei, da får du med en simulator så du kjører på PC. Så du kjører flyhelikopter på simulatoren inntil du behersker deg, da først starter du leketøyhelikopteret ditt. Og det er klart, mye flyopplæring i dag foregår i simulatorer. Men hva er det å lære helikopterflyger eller flyger? Jo, det er training. Og training, du skal lære å trykke på de riktige spakene og trykke på knapper når du trenger det. Det er formalisert kunnskap. Det kan du dytte inn i et dataprogram. Men det er også samme paradokser. Vi bruker i dag simulatorer for å lære flygere. Så de flyr i en datamaskin. Selvfølgelig en veldig flott datamaskin, men du ser det samme som du ser i cockpiten. Du trener helikopterflygere i simulator, så de kjører jo i simulator lenge før de kommer opp i et fly. Men så er problemet, hvorfor kan du bruke simulator? Jo, for det er en formalisert oppgave, men da kan du også egentlig erstatte flygeren i flyget. Og nå er ikke det bare sånn langt frem i tiden. En tredjedel av alle amerikanske jagerflygere sitter i dag inne i en konteiner og har aldri vært oppe i et fly. De flyr droner. Og det er fra null for få år siden, 10 år siden, til en tredjedel i dag. Og droner blir brukt mye, mye mer, automatiske fly altså, fordi at de er mye billigere. Og du har ikke den risikoen for at piloten av fly blir skutt ned og piloten blir drept eller tatt til fange. Så det er et godt eksempel. Du kan bruke datamaskinen opplæring fordi oppgaven er formalisert. Men fordi oppgaven er formalisert, så kan datamaskinen ta over hele jobben. Og sammen med droner så er det litt sånn 50-50. Altså den som sitter i den konteineren borte i Nevada-ørkenen på den militærbasen, han styrer dronen i Afghanistan, men han bruker selvfølgelig, han får i dag video og alt sammen. Dronen kan også fly selv, men det er en del beslutninger som må tas av et menneske, så de gjør han, men resten gjør dronen. Så training kan være greit. Og fordelen er selvfølgelig at det er mye billigere å trene folk i en simulator enn å trene de i den virkelige verden, og det er mye tryggere. Kostnadene, det å legge ut video på nett sånn som vi gjør, koster veldig lite. Det er bare tellmessige kostnader. Men nytten er begrenset, men det kan være greit at man kan ta igjen tapte forelesninger på video, hvis man ikke fikk sett en forelesning som var viktig. Er det noen av dere som har fulgt med på de videoene vi lager? Jeg så det forrige år. Ja. Ja, fordi du var borte? Ja. Ja. Så du hele videoen? Det er ganske kjedelig, ikke? Ikke med faget her, men det andre fag, bare ja. Ja. Men det er greit å ha muligheten, sant? Hvis du er borte en dag, eller hvis du bor langt borte og ikke kan komme hit hver gang, så er det greit å ha muligheten. Så når jeg går inn på det her systemet her, synes det var en god idé, så er det for nettopp fordi kostnadene er små, og så har det noe nytte. Men det her vil ikke ha noen dramatisk innflytelse på den måten vi gir undervisning på, det er helt sikkert. Men det er litt spennende å se på disse MOOC-kursene da. Det er mange som mener at om 50 år så er det bare noen få universiteter igjen i verden. Det blir hyre spennende å se da. Ja. Hvis du skal legge opp til ren online undervisning, så er det for enkelt å bare filme foreleseren. Altså hvis du ikke, nå er jo dette en tilskudd til fysisk undervisning, men hvis du skal ha ren nettundervisning, da vil de ha noe mer. For det er noen som sier på og legge ut våre forelesninger som måtte øke tilfang av studenter. Men jeg er skeptisk, for jeg tror at hvis det er snakk om å ta et fag med ren nettundervisning, da må du utnytte mulighetene i det mediet. Da må du intervjue sentrale personer i bransjen. Sant? Det er ikke nok å vise en video. Da må du kanskje fra foreleseren, da må du kanskje gå til Sebastian Brun, også, som har laget dette her systemet, Udacity, og så intervjuer han. Lage mer TV-programmer rundt det her. Det var jo det Open University forsøkte å gjøre. Og det blir jo kostbart. Case for virkeligheten alt sammen. Uansett, IT vil påvirke undervisning, akkurat som jeg har sett at IT påvirker alt annet. Han Kristoffer Kroon, han sier om 50 år vil det bare være 10 universiteter igjen i verden.
Det er ingen som tør å motsi han enda. Jeg tør ikke motsi han. Jeg er en del skeptisk på en del områder. Men det jeg ser er at nettundervisning kommer til å bli viktig. Det kommer til å bli et interessant tilskudd her hos oss. Både med at vi har video alle forelesningene som en sånn støttemiddel. Ved at enkelte særekurs kan gis på video i stedet på som nettundervisning i stedet som fysundervisning. En del innføringsemner kan noen av forelesningene gi som video. Og vi kan satse mer på hjelp. Så det kommer til å skje en del ting, men så er spørsmålet, kommer alle til å følge ren nettundervisning? Det er jeg i tvil om. Jeg tror det har noe med motivasjon og gruppebygging og sånne ting som kommer til å knekke det. Men det finnes jo masse folk rundt omkring i verden som ikke har muligheten til å gå på MIT eller Høgskole i Molde. Og for de vil jo nettundervisning kanskje være eneste undervisningsmulighet. Da kan motivasjonen være høy. Da tenker du, hvis jeg klarer å følge dette programmet her på nett, så kan jeg få meg en skikkelig betalt jobb og slippe å passe geitene til far min. Det kan være en god motivasjon for mange. Og da kan nettundervisning fungere. Jeg tenkte jeg skulle kjøre det her, men det krever... Skal vi se hva vi har av lydmuligheter her da. Skal vi se hva vi har. Det var de to ledningene der. Hvor er... Det var strømmen, jeg kjenner på. Det var ikke mye. Mangler en ledning her. Den henger vel ikke der heller. Nei, vi kan forsøke å kjøre på denne PC-en, men det er ikke mye lyd altså. Next, det var ikke noe. Sånn at Peter som faller en helt ledning. Nei, vi forsøker med den lyden så. Jeg husker hvordan jeg skulle opp lyden. Så, hvor er det noe lyd her? Men hvor har jeg lyd? Så må jeg ha lyd her. Det var ikke meningen å kjøpe denne her, skjønner denne skitte, skal vi se. Nei, vi får vente med det til jeg tar det inn etter pause. Vi tar det og diskuterer den, skal jeg se om jeg får det her kostemiddaget her til å fungere etterpå. EU har deregulert det meste. Telekommunikasjoner, transport, de vil ha muligheter for å drive privat jernbane og så videre. De har deregulert flyindustrien, som vi har snakket om, og tele. La oss si at de deregulerer undervisningssektoren, og la oss si at konsekvenser det er at det er fritt frem å lage private høyskole og universiteter. I Norge vil det bety at du da vil få samme støtteordninger som de offentlige. Sant? Vi er betalt per student, vi har noen rammebevilgning og betalt per student. Hvis vi lagde privat høyskole, så ville vi få en rammebevilgning og betalt per student. La oss si det. Hva gjør vi? Spørsmålet er, kunne du konkurrere med høyskole i Molde for å gjøre det enkelt? Med å bruke nettundervisning. Og da vil jeg se på hva er fordelen med nett. Det er absolutt billigere. Du kan legge inn mer ressurser i hver forelesning. Og jeg setter det gåsøgnet for det at hvis du har et nettuniversitet, ikke er sikkert at du vil bruke den gamle forelesningsmodellen. Det kan hende du gjør det på andre måter. Men du må selge til mange. Og der har du et problem. Men det er spørsmålet, skal du selge til hele Norge?
Du kan selvfølgelig ikke ha nettundervisning i Molde. Det er jo ingen vits. Du kan ha fysisk undervisning i Molde, for da kan du dekke det markedet som ligger rundt byen, og folk som vil komme hit. Men nettundervisning kan jo selvfølgelig være uavhengig av distanse, så det bør du helst selge til hele verden. Vel, hvis det var et mattekurs, så kan det gå til hele verden. Ulempen er at du kommer på engelsk, men fordelen er at du kommer fra Harvard og Stanford eller et eller annet vel anerkjent universitet. Det vi kan selge her i Norge, det må være sånne ting som førskolelærerundervisning og andre ting, som da gjenspeiler norske forhold, norsk historie for eksempel, eller der vi er avhengig av språket, at det er norsk. Men på universitetsnivå, i fag som matte, så vil de aller fleste klare å følge matteundervisning på engelsk. Så her har vi et problem hvis vi skal lage vårt eget private nettuniversitet. Hva er markedet vårt? Det du kan gjøre, det er å lage en sånn kombimodell. Men da må du være, hvis du ønsker å være i Molde. Da kan du være i Molde. Det vil si at du har et fysisk universitet, men en god del undervisning kjøper du fra USA, sant? Fra de store universitetene. Og så bruker du mer ressurser på veiledning og mindre på forelesning. Og det er klart at folk lurer på, vil du ha et riktig nivå? Og da kan du svare her, yes, for de kursene vi tar, de er fra verdens beste universiteter. Og det vil jo innebære at du har et godt nivå. Så da vil du ha masse assistenter, som studentene følger forelesninger på nett, og så har du assistenter som hjelper dem å gjøre øvingsoppgaver og så videre. Det er kanskje ingen dum modell hvis du er her. Jeg tror å selge til mange med sånn online-kurs i verden, glem det. Hvorfor det? Jo, fordi at de store universitetene i USA har en kjempefordel, for de er allerede kjent. Du klarer ikke å konkurrere med dem. I Norge er det greit, men da har du konkurrenter som heter UiO, og UiB, store universiteter som nok over tid kan være flinkere til å gi disse nettkursene og ha mer ressurser putt inn enn det du har. Det eneste du kunne vinne på hvis du satser på Norge, det er kurs der de her ikke er interessert i. Mulig vi kunne gitt noe innenfor logistikk. Men en kombinasjon er kanskje en mulighet, og den er kanskje mer realistisk. For ren nettundervisning, det er en gambling i dag. Selv om disse amerikanerne hever noen 100 millioner kroner i det, så er det en ren gambling. Du vet ikke hva som kommer ut av det. Du vet ikke om det finnes en forretningsmodell. Du vet ikke om studentene kommer til å gidde å følge disse kursene. Du vet ikke om de blir anerkjent i næringslivet eller de andre universitetene. Men det her kunne du gjort. Slik at du sier at vi gjør sånn som Høgskolen i Molde gjør, men i større grad så vil vi følge forelesninger på nett. Og så kaller vi studenten inn, og så diskuterer vi hver forelesning etter forelesningen som er gitt. Vi gir individuell hjelp, vi har masse prosjektoppgaver, øvinger og så videre, som vi jobber med, og vi har masse assistenter som er tilgjengelige for studentene. Så i stedet for å bruke masse ressurser på mange forelesere, så bruker du masse ressurser på mange hjelpelærere eller assistenter med god kompetanse. Så det kunne vært en mulig modell. Men det er ganske latterlig når norske høyskoleuniversiteter snakker om å gi nettundervisning. Fordi at det er ikke vi som kommer til å gi det. Det er de store amerikanske universitetene. Men selvfølgelig hvis du, sånn som Volda, som vet at de er kanskje best i Norge på norrøn historie, ok, de kan kanskje gi nettundervisning for norrøn historie, fordi du kobler det til Volda. Og de vil ikke møte konkurranse. Men hvis det var standardkurs i Norge, så vil nok UiO, UiB og NTNU være de som gir de kursene. Men en sånn fysisk kombinasjonsmodell med noe på nett og noe fysisk, den er mulig å realisere. Det er klart at konkurransen din kan komme fra de etablerte høyskolene i Molde, som også velger en slik modell hvis han blir vellykket. Det er problemet, men du kan ligge litt foran. Ja? Hva med motivasjonen til foreleseren? Sier at vi har suttet to stykker her nå, og resten antageligvis så du på nettet. Hvordan påvirker det motivasjonen til den som står foran? Ja, det er et godt spørsmål, for det at på Stanford, så han, det første de gjorde, det var at de laget det, han Christopher Kuhn og en annen, de laget et sånn kurs i kunstig intelligens.
Og det hadde de gitt fysisk før, men nå la de det som et nettkurs, mens det var en annen som ga det fysiske kurset. Men det viser at veldig mange studenter valgte å følge nettkurset. Sannsynligvis fordi det var bedre forelesere, og fordi det var lagt godt opp da. Og det de også gjorde var at de brukte en del forelesere fra næringslivet i det nettkurset. For når du har på nett, vet du, så kan du ha intervjuer, du kan få noen til å komme og holde en forelesing om sitt emne. Sant? Du er mye friere, du trenger ikke bare én foreleser som snakker om alt. Så det er et typisk eksempel på en konkurransesituasjon. Så jeg tror nok at vi fremover må tenke litt på hvilken kurs skal vi tilby på nett, og hvilken skal vi ikke tilby på nett. Men igjen så er det litt, det er nok krevende å sitte og følge disse videoene. Jeg tror det altså. Men det er akkurat det. Hvis det er den eneste muligheten for å ta dette spesialkurset som du er veldig interessert i, så gjør du det. Så jeg tror nok at, jeg tenkte, gjorde det her bare for å tenke helt fritt, uavhengig av dagens situasjon, men jeg tror nok at om 10 år så vil vi ha en del innslag av nettbasert undervisning her. Å bruke den ideen med sånn inverted snudd på hodet klasserom, altså at forelesningene tas på nett, og så alt annet, øvingsarbeid, prosjektarbeid, sånne ting, tas fysisk i rommet. Men en forelesning blir det mer som en TV-program, blir det ikke det som en video der som står at det er TV-program? Nei, jeg tror at, altså bare tenkte jeg at, ja, det er veldig sånn relevant spørsmål, for tenkte jeg at vi går 10 år frem i tid, men nå er to muligheter, nå kan du se Kai Olsen på video, forelesningen, eller så kan du se et tilsvarende kurs der noen har brukt store ressurser på å lage et kurs, der de intervjuer sentrale personer rundt omkring. Sant? Du går inn i bedrifter, filmer, tar case. Altså, på ene siden forelesing på video, det andre siden er TV-program. Det er klart at TV-programmet vil være med besnærende, for de utnytter den teknologiens muligheter. Det gjør ikke jeg. Sant? Jeg sitter her og foreleser for det jeg alltid har gjort. Det eneste nye er at det kommer kamera der borte. Så jeg tror nok det er veldig relevant. Altså, hvis du først skal basere deg på nettundervisning, så må du være god. Og da må du gjøre mer enn bare å filme en foreleser. Det å filme foreleser, det vil vi se på om 10 år som litt sånn primitivt. Men vi gjør det i dag fordi kostnadene er små, og det blir tilskudd til sånn fysisk undervisning. Men det er egentlig veldig spennende, fordi at det er nytt, og det er mye norske aviser også skrevet om det her, at det kommer til å revolusjonere hele undervisningssektoren. Nå er det veldig mye som skulle revolusjonere undervisningssektoren før, og uten at det har gjort det. For eksempel, de sa internett vil revolusjonere hele undervisningssektoren, sant? Web vil revolusjonere undervisningssektoren. Det har jo egentlig ikke gjort det, da. Selv om det er viktige hjelpemidler vi har her, sant? Før måtte jeg fyke rundt med å sende melding til studentene til oppslag, sant? Så kom e-post, så slapp du det. Så får du websider, du slipper å ha delt ut masse papir. Du kan bare legge alt på web. Det er utrolig effektivt, altså. Og veldig greit, men det er tilskudd til standardundervisning. Så undervisning her i dag, og undervisning her på 70-tallet, ikke særlig forskjellig. Men vi har hatt en videokanon, og vi har hatt noen PC-er som ikke virker i rommet her. Og så har vi fått et kamera der borte. Og så har vi fått nett i bakgrunnen og e-post. Og alt det er viktig, men stort sett undervisning på samme måten. Har dere kommet her, hvis vi skulle hatt en sånn historisk tilbakeblikk, og hatt en 1970-forelesning her, så ville ikke dere merke store forskjeller. Ta da videokanonen og løfte opp lærretet, så er vi omtrent der vi var. I auditoriet, men du ser ikke den e-posten og webben og det som ligger bakom, det er selvfølgelig viktig da. Så spørsmålet er, hvis vi da går frem 30-40 år, vil vi da se store endringer? Vi brukte mye nettundervisning i fjor på treningslære. Det stod litt tyngre biologifagene. Ja. Vi fikk veldig mye ut av det. Ja. Heller det enn forelesning. Mm. Ja. Hva slags fag var det? Energifrigjøring, ja. Produksjon og ja. Disse biologifagene. Ja. Hvor var det henne da? Vi fant på YouTube. Oh, ja. Kan... Oh, ja, Kan, ja. Ja, nettopp. Ja. Jeg har lest mye om han. De var faktisk veldig bra. Ja, det er små videosnutter, sant? Ja, rundt 20 minutter. Ja, nettopp.
Det er også annen ting som er et poeng her, at tre kvarters forelesninger, det går an fysisk, men jeg tror på video må du ha kortere. Og kan kjøre disse korte videosnutten sin om ett og ett emne, så du setter på en måte sammen selv da. Neida, det krever, altså, det krever nok motivasjon, for du må gjøre det. Det er selvfølgelig, det å sitte alene og se på video, det er krevende. Men har du en gruppe som ser på video, og der du kan stoppe videoen, hva var det egentlig som ble sagt nå? Sånn, hva sa hun? Og så kan man diskutere. Det er mye lettere. Da har du vist sånn, kan du få denne gruppeeffekten. Så det er også en modell at man lager, som jeg snakket om, og som vi skal se den videoen hvis jeg får den til å virke, at man lager sånne grupper, for eksempel i San Francisco. De som følger dette kurset kan møtes på denne kaféen, og så kan vi sitte og diskutere litt om kurset. Da får du litt i pose og sekk. Du får et sosialt miljø rundt kurset, men du slipper å betale de 50 000 dollarene. Han Kahn har jo hatt veldig stor suksess akkurat innenfor matte. Det er sånn korte videosnutter til ett og ett problem. Han gjør det på en veldig smidig måte også. Han bruker et tegneprogram, som man hele tiden endrer og flytter tilbake og har. Ja. Det er veldig tungt fag med ATP-produksjon, men veldig håndgriplig. Ja, når han gjør det. Ja. Det er et annet poeng at selv om du filmer bare en foreleser, så får du velge verdens beste foreleser på hvert emne da. For du trenger ikke ha foreleseren fysisk til stedet. Nei, så jeg tror nok at mye kommer til å skje, men det første som skjer er en integrasjon. At noe går på nett, og noe går fysisk. Ikke alt fysisk som i dag. Det er helt sikkert. Men rene nettuniversiteter er kanskje litt lenger inn i fremtiden. I hvert fall for oss. Men kanskje hvis du begynner som ansatt her i dag, så er dette noe du må ta stilling til og finne ut av, altså. Det er helt klart. Gjester tar vi pause til 10 på halv, og skal jeg se om denne maskinen til å virke.